Hva er det til mat i dag? I dag er det taco. Hvordan synes du tacoen smak? Bra. Det var veldig godt. Hvorfor da? Det er veldig god mat. Hva er favorittingrediensen i taco? Også. Hvorfor det? Det er saftig, søt, og så kan vi ha en som dessert helt for seg selv. Kjempebra. Hvordan er stemningen på fylkesmøstingen? Veldig bra. Det er veldig bra. Super. Hva dere liker best? At det er så mange nye folk å ta. Jeg tror det er kjempeartig. Det er mange spesielle folk som er her. Det er mange kroner for folk som kommer. Man kan mye rart. Nei, det er jo damene da. Har du sett deg ut noen før diskoteket? Ja, flere av det. Kan du føre klær hos hvem da? Jeg har ikke lært meg mannen igjen, men det er ikke så nøye det. Det er bare en helg. Ja, Sofie. Alle heter Sofie. Hva sitter dere og gjør? Vi sitter og prater. Vi spiller kort. Hvordan kommune kommer dere fra? Hva gjør dere imellom, mellom at dere er på scenen nå? Spennende å drikke kaffe. Jeg kommer fra Frosta. Hva gjør du utenom å spille handball? Jeg spiller ikke handball. Bare hen. Nei, jeg går rundt til å sope da. Hvordan er stemningen på UKV? Ingen aldri råd. Hvorfor da? Nei, fordi det bare er rundt her. Hva har dere kommet med? Vi øver litt. Kan vi få høre? Ja. Dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make.